For 20 år siden så tok jeg et bilde av en liten jente med dette kameraet her. Det er et Canon EOS 300. Jeg brukte en Portra 400 film og en linse fra Sigma som gikk fra 135 mm til 400 mm. Den jenta, det er hun som dere ser her, det ville bli tatt den gangen. Nå har dette kameraet ligget på en hytte i 20 år, og ikke blitt brukt. Ikke tatt et eneste bilde. Så da var det på tide å ta kameraet frem igjen, og sette i samme type film, og ta bilde av samme jenta. Så bli med. Kom igjen. Fordi at det må dokumenteres, skjønner jeg. Må det? Ok. Spennende da. Ja. Ja. Det er 20 år siden jeg har brukt kamera. Oh, ja. Det er ikke sikkert det funket, og det med film. Så du får ikke se det med en gang. Jeg må sende inn filmen. Ok, ja. Det er spennende. Ja. Det er jo stilig. Yes. Ja. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn out for a while. Let the flame burn out for a while. Stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment. Give you a moment with me. Smell all the roses. Smell all the roses with me. Like drive, get down the dirt, like,
Ja, vi ser om det virker. Denne jeg tenker også bruker, for i og med at du tok farger sist. Ja. Men denne og her skal jeg framkalle selv.